the two shot men. In this nest of words and whisper, let one speak who saw it all. Who laid hands on this good man? Kirkens Korskole Nøtterøy har lenge hatt en drøm om å sette opp musikalen Les Miserables. Drømmen har blitt til virkelighet, og i kveld har de premiere. Jeg har sett Les Miserables første gang jeg var 20 år, tror jeg. Og sett den i London 5 ganger. Og så har jeg liksom de siste 4-5 årene tenkt at når det blir grunnlovsjubileum, da skal jeg gjøre den i Nøtterøy kirke. Første gang vi hørte at de lurte på å sende inn søknad, så var det jo veldig gøy, for det er jo en kjempesvær oppsetning. Så jeg tror alle ble litt sånn... at dette er veldig gøy, og dette vil vi være med på. Frihet, likhet og brorskap har vi jo, alle de tankene som gjorde at vi fikk ny grunnlov, kom jo fra den franske revolusjonen. Og Les Miserables handler jo om de årene etter den franske revolusjonen, for det var jo ikke sånn at når den franske revolusjonen liksom var ferdig, så var alle fri. Det tok jo veldig, veldig mange år før, ja, før man fikk stemmerett og folket fikk brød. Den eneste muligheten for å sette opp Les Miserables i en amatørgruppe er School Edition. Det betyr at alle utøverne må være under 19 år. På scenen står det 150 sangere, 25 strykere, bass, slagverk og 4 blåsere. Det er jo utrolig stort, og en stor musikal er veldig kjent. Så det er jo gøy å gjøre noe sånn som de fleste vet hva er. Det er også kanskje litt skummelt, da, for at du må jo, de fleste vet jo hvordan det, historien og hvordan det skal være. Det er jo et samarbeidsprosjekt mellom Vestfold Ungdomsstrykeorkester og Kirkens Korskole Nøtterøy. Og det har jo vært et utrolig bra samarbeid, og vi kommer helt sikkert til å gjøre andre ting sammen senere. Så det har vært kjempemoro. Det er veldig stort for meg. Det er jo det største prosjektet jeg har vært med på noensinne, tror jeg. Og i løpet av Buso sitt 25-årige spilletid, så tror jeg det har vært noe av det største Buso også har vært med på. Vi startet allerede i høst med å øve, og da øvde vi jo alene. Men nå i vår så har vi jo hatt noen samlinger da med sangerne. Og i starten så var det jo mye trøbbel, altså vi fikk ikke alt vi fikk ikke sveiset alt sammen, men nå siste så har vi hatt lange øvelser med terping, da, så nå blir det bra. Altså hvis man på en måte vil se ungdom på sitt aller beste, så skal man komme i Nøtterøy kirke. Det er helt fantastisk ungdom. Altså Vuso spiller så bra. Det er så vanskelig det de spiller. Det er så mye rytmer, det er så mye telling. Det er så bra orkester. Og jeg synes at solistene i ungdomsnatteriet greier å bære den forestillingen. Og koret gjør en enestående jobb. Så de må bare komme. Les Miserables har premiere i kveld og spilles til og med søndag 16. mars i Nøtterøy kirke.